parkeringsplassen vår, under veien og ut i Millevågen. Det er en ganske liten bekk, det er veldig lite fall, men den er veldig, veldig viktig for både hagen og nærmiljøet. Det skal jeg fortelle litt om. Men jeg synes det er en stor dag for vannmiljøet i byen og for biologisk mangfold. Da. Jeg heter som sagt Terje Aarsand. Jeg er leder i Bergen Elveforum og Nestumvassdragets venner. På fritiden så jobber jeg som overingeniør i Avinor. Men jeg kan si at det er en flyplass, men der har vi faktisk klart å bygge fisketrapp under rullebanen. Sånn at vi passer på der også. Så mye skryter sånn etter, men det fortjener han virkelig. Ja, det gjør han. Ja. Veldig konstruktivt at de har laget husen ute på oss. Akkurat her står vi sammen. Her står dere sammen. Det er veldig bra. Jeg skal si en ting til. Jeg fikk et spørsmål om når gyter ørreten, og da ser jeg på Arne, som bor rett her nede, som vet det. Akkurat hvilket det er, når kommer han? 8.-9. oktober kommer de første. Ok, så vi har ganske kontroll, ikke sant? Det er jo snart det. Ja, ja. På en stol og vente. Ja, det er neste uke. Så da er det bare å sitte vakt. Hadde jeg fått litt mer penger, så skulle vi hatt et kamera, selvfølgelig. Men det hadde vi ikke råd til. Men hvor skal det ligge? I overkant, ikke sant? I overkant, for det at fisken kommer opp her, og så begynner han, og så jobber han, og så gyter de, og så skuffer de over igjen. Så det at det... Overgangen her. Nei, litt. Der. Bare ta det rett ned der, du. Rett ned her? Ja da, det går bra. Her tar jeg. Ut sånn, ja. Sikker på du vil ha den her? Ja, ja. Jeg er sikker på du vil ha den her. Vi skal sitte noen på feil, så tar vi den. Sånn. Det er bra. Det er det gøyeste jeg har gjort for politiker. Hva sier du, Terje? Blir dette godkjent? Ja, dette er bra. Vi vil jo vokse opp til å bli like store som de der borte, da. Ja. Det er det som er målet, at de skal bli store og dekke over elva. De strekker seg, og så er det det at de trærne er oren da, den er jo fantastisk bra for å binde elvekanter da, røttene. Ja. Så det er jo, den har veldig mange funksjoner da, så det at den bidrar til å hindre erosjon. En dag så blir det tre Thomas plantet, og midt de vil liksom møte hverandre litt sånn da. Det er jo litt romantisk, det er ikke... Nå såpass langt ut på høsten, så visner det nok ned såpass mye av vegetasjonen at fisken klarer å passere på en fornuftig vis. Ja, vi skal gjøre det bedre, at vi kommer til rett og slett å lage en gate i sivet nå ned, og så se hvordan vi kan i skjøtselsplanen for vassdraget, hvordan vi kan klare å holde den kanalen åpen. For det vil være veldig bra for ørreten, at den kan vandre bedre.